Så lenge mennesket har kunnet spinne ull, har det også kunnet kare ulja. Her i landet har kunnskapen om karing og karemaking vært kjent lenge, og enda om karer i dag ikke vært laget mer, fordi så godt som all ulja vært karet maskinelt, så finnes det enda enkelte som kan kunsten å lage karer. En teker til med å vinde tindetråden opp fra ei hespe og over på ei vinde. Tindene i ei rullekarre skal egentlig være forkoppra jerntråd nummer 80. Men slike tråd finnes det ikke lenger i dag, så en må ta til takke med det som kan skaffes. Ved dette høvet er brukt vanlig jerntråd, som er for stive til karre, men som gjør nytte når en skal vise hvordan seg karet ble laget. Det er Gustav Gjelle fra Nordfjordeid som skal lage karen. Han har lært kunst av faren sin, Jens Gjelle, som i si tid var en av de få som laget karer for sal på de kanter. Gustav bruker i dag samme redskapen som faren brukte. Når vinden er full, skal tråden kløpes opp i tinda. Til det bruker Gustav ei eia søks som akkurat passer i sporet på vindene. Selve karebredet er laget av føre, helst hornved som er renast. Her fester Gjelle skaftet til brettet. Skinnet som tindene skal sitte i er kalveskinn. Gustav bruker ei gammel mal når han skjærer til skinnet. På baksiden av skinnet, narven, vært det lint gråpapir. Det er for at den skal kunne se høla der tindene skal stikkes inn.
På en form ble kalveskinnet strekt og spikret fast med papirsiden opp. I bunnen av formen er et tjukt lag av tøy. Oppå formen ble det lagt en spele med hakk som markerer hvor tindehølet skal stikkes. Med et jern med to nåler, stikkan, lager Gustav høla der tindene skal festes. Når ei rad er ferdige, flytter spelet et hakk lenger ned på skinnet. I en vanlig rullekare skal det stikkes 38 rader med høl, og med 34 høl i hver rad. Det ble altså 1292 tinder i en rullekare. Det å lage kare var vinterarbeid i gamle dager, og en satt gjerne på kjøkkenet med arbeidet. Knekke til tindene var banearbeid, og her er det bonjebonjo til Gustav som har jobben, slik som Gustav selv gjorde da han var barn og hjelpte faren sin. Det var på den måten han selv lærte å lage karer. I mellomtiden er Gustav kommet til siste raden på skinnet. Når alle høler er støkne ferdige,
vart skinnet løsnet fra forma, og skinnet nå ferdigt til å tre tindene i. Det arbeidet var også barnearbeid. Møysomleg vart ett og ett tindepar trett inn i hålet til skinnet fullt. Det ferdige skinnet vart så spikret til karebrettet. Langs tre av kanter vart det festet skinnremse for å forsterke karen. På den fjerde og økste kanten, der det mest slitasje, vart det forsterket med blekkremse. Rullekare var den karen det ble laget mest av, men også store kare og hestekare laget Jens i sin tid. Arbeidsmåten den samme. Det bare tjukkelsen på tindetråden og størrelsen på brettet det forskjell på.